Hei, hei til alle av oss. I dag er det søndag, jeg vil sove noen timer ekstra. Men jeg ble vekket av en telefon fra en klient med et problem, trenger tolk, og klienten må få kontakt med en advokat. Jeg har jobbet som tolk i mer enn 4 år nå, og jeg har fått sympati fra mange av mine landsmenn som bor i utlandet, i Norge. Her bor jeg mer enn 40 år. Så jeg er kjent med akuttsaker og advokater som jeg kan henvise til klienter. Frem til nå fortsetter jeg å jobbe som tolk. Det er solstrålende dag i dag. Men jeg må være hjemme for å lese før eksamen i slutten av denne måneden, da skal jeg ta eksamen om sikkerhetsfag. Dette emnet er vanskelig å huske, da det dekker mye om juss i Norge. Nå tar jeg en pause for å lese artikkelen. Fortsett med denne matpodkasten, hør gjerne. Hvordan lage velduftende, deilig tradisjonell melk med te hjemme? Melk med te er en av de mest elskede tesmakene blant søte elskere. La McDonald's podcast fortelle deg en måte å lage standard, tradisjonell taiwansk melk med te. Taiwanesisk melk med te, kjent over hele verden, med en rik, umiskjennelig smak. Sikkert, når du kommer til Taiwan, kan du ikke glemme å nyte en kopp melk med te. Bli med på McDonald's podcast, lær å lage den med en gang. Innholdsfortegnelse. 1. Nødvendige ingredienser for den tradisjonelle måten å lage melk etterpå. 2. Den tradisjonelle måten å farge melk te. 3. Hvordan konservere melk med te. 4. Vanlige spørsmål når du lager tradisjonell melk med te. 1. Ingredienser som trengs for den tradisjonelle måten å lage melk med te på. A. Te. Den første ingrediensen for å lage melk etter kan ikke unngå å nevne te. For tiden på markedet finnes det mange forskjellige typer te, men det er 3 mest populære typer te som brukes til å lage melk etter, som brukes av mange mennesker: grønn te, rød te, svart te og lang te. Hver type te vil ha en annen smak, det er takket være disse distinkte smakene som vil bestemme smaken og deiligheten til melkete, avhengig av hver persons preferanser. B. Melk. Den andre uunnværlige ingrediensen når du lager melkete er melk. Melk er en deilig og næringsrik drikk for alle aldre, ikke bare brukt til drikking, men også som råvare for matlaging og baking. C. Topping. Å drikke melkete er uunnværlig med tilhørende pålegg. For tiden er det mange forskjellige pålegg som er modifisert for å kombinere med melkete, noe som gjør melkete enda mer attraktivt. Noen populære pålegg som perle, flan, tapioca-gelé. D. Pulvertyper. Når det gjelder pulver for å lage deilig og kvalitetsmelkete, er det umulig å ikke nevne fettpulver, også kjent som fettkrempulver, melkepulver, som gjør drikken mer delikat. I tillegg til fettpulver, bruker mange også pulver som matcha-pulver, taro-pulver eller bambuskullpulver, som også er ekstremt populært blant unge mennesker i Vietnam. E. Nødvendige smakstilsetninger. I tillegg til de ovennevnte ingrediensene, tilsetter mange også de nødvendige smakstilsetningene for å gjøre melketeen mer attraktiv. Det finnes en rekke dufter fra kjente aromaer som jordbær, appelsin, mynte, fersken. 2. Den tradisjonelle måten å farge melkete på. Ingredienser for å lage tradisjonell melkete. 20 gram svart te, eller teposer, eller hvilken som helst te du liker. 500 milliliter filtrert vann. 500 milliliter fersk melk uten sukker. 70 gram brunt sukker. Trinn 1. Kok te. Merk, for svart te kan du erstatte den med hvilken som helst tørr te eller tepose du liker. Kjøp på et anerkjent etablissement og vær oppmerksom på produksjonsdatoen og utløpsdatoen for teen. Har du ikke brunt sukker, kan du kjøpe brunt sukkersirup, melketeen er deilig. Kok først 500 ml filtrert vann og tilsett deretter 20 gram svart te for å koke. Senk varmen til middels og la den svarte teen små koke i 5 minutter. Trinn 2. Lag melkete. Etter noen minutter med kokking av svart te, tilsett 70 gram brunt sukker og rør godt. Rør til kjelen med te koker igjen,
og tilsett deretter 500 ml usøtet fersk melk. Fortsett å røre til blandingen nesten koker, og slå av varmen. Trinn 3. Ferdig. Etter å ha laget melkeetet, filtrerer du den gjennom en sil for å fjerne terrestene. Vent til melketeen er avkjølt, hell den deretter i glasset og sett den i kjøleskapet for å konservere. Trinn 4. Ferdig produkt. Melkeetet er best når den drikkes kald, så du bør legge til is og litt pålegg som perler, gelé, for å gjøre den tradisjonelle melketeen mer deilig og attraktiv. Melkeetet er velduftende med duften av rosa te, søtt sort sukker og fet melk. Oppskriften er enkel, så vis talentet ditt for hele familien. 3. Hvordan konservere melkeetet. Hvis du oppbevarer melkeetet i romtemperatur, bør den brukes innen 8 timer. For hvis den får stå for lenge, vil fenomenet vannseparasjon og harskning oppstå. Den beste måten er å oppbevare melkeetet i kjøleskapet, ved 10-15 grader Celsius, for å holde seg i CA 2-3 dager. Når du lagrer, bør du ikke legge til is, og trenger å skille perlene og geléene separat for ikke å påvirke smaken og kvaliteten på melkeetet. 4. Vanlige spørsmål når du lager tradisjonell melkeete. Er det fett å drikke melkte? Melkeete har hovedingrediensene i te og melk. Når du drikker en 500 ml kopp melkeete, vil kroppen absorbere ca. 60-70 gram sukker og 500 kalorier, så å drikke mye melkeete vil gjøre at du raskt går opp i vekt. Hvor lenge varer melkeetet? Normalt, hvis du lar melkete være i romforhold, kan den bare oppbevares i 5-8 timer. Hvis den er nedkjølt, kan den være lengre enn 2-3 dager. For å sikre kvaliteten, bør du imidlertid drikke den umiddelbart, etter at tilberedningen er fullført. For mer detaljert informasjon om hvordan du lager asiatiske kaker, eller europeiske kaker, vennligst legg igjen informasjonen din i «Registrer» knappen nedenfor for gratis konsultasjonsstøtte. Takk for at du lyttet og følger denne McDonald's-podcasten. Jeg håper du vil høre fra de neste videoene. Med vennlig hilsen. McDonald's Podcast. 26. mars 2023.